og god tirsdag. Snart så er det sommerferie, og noen som har tjuvstartet litt på den, det er vårt lille reportasjeteam som er på en miniturné i vakre Hardanger. Og første stopp, det er intet mindre enn midt på Hardanger og dyrene ut. Bjarte, jeg tror i dag at vi går kanskje for, det er ikke noe som heter dårlig vær, bare dårlig klær, eller? Nei, jeg har, ja, det kan du si. Jeg har kledd meg så godt jeg kan. Jeg har faktisk ullundertøy under, for det er altså bare 2 grader der oppe på 1245 meter. Vi er på dyrene ut, og litt før i sendingen snakket de om dette vannskillet. Og bare for å forklare hva er vannskillet. Jo, en liten kilometer der borte, der renner alt vannet østover. Her renner alt vannet vestover, og så er det noe med at denne alt vestaværet, det liksom stopper her, og så blir det fint vær på Østlandet, og så dette regnet ned her vi står. Men sånn er det, sånn er det. Dette er altså Dyrenytt Fjellsova fra 1930, og i 2018 så var det dere som overtok vertskapet. 3 generasjoner. God morgen, Adrian. God morgen. Ja, så har vi Ragnhild, og så har vi Hedvig. Men Adrian, aller først, hva er det som er så unikt med Dyrenytt Fjellsova? Nei, vi har jo en ideell plassering her, midt mellom øst og vest. Vi skal gjøre det stort i å lage god og skikkelig mat, og det er kjempeviktig for oss her. Vi har lyst til å tilby skikkelig mat til vegfarende og fjellfolk som går i fjellet. Så her er all maten laget fra grunnen av, og det er kortreist? Ja, her er det veldig kortreist. Her lager vi alt selv, helt fra botten av. Og det er ikke noe hurtig mat, det er ekte vare. Ja. Fra mars og til september så flytter hele familien opp hit. Dere bor egentlig nede i Eidfjord, men i den sesongen så er dere oppe her. Og nå, Hedvig, på fredag så skal du ha siste soldag. Ja. Og så begynner sommerferien. Hvor skal du være i sommerferien? Her. Da blir du her. Hva er det beste med å være her på Dyrenytt? Jeg vet ikke. Nei, litt vanskelig spørsmål. Men du, jeg vet at rett her borte så ligger skiftevann. Etter en østover, etter en vestover. Der pleier du å bade. Ja. Er ikke det kaldt da? Litt. Litt kaldt. Men du synes det er gøy? Ja. Ja. Åh, det blir deilig med skoleferie snart. Og så har vi Ragnhild Telle. Mm, hei. Hei, hei. Du, Adrian var litt inne på det, men hvem er det som stopper her og kommer innom? Her stopper alle som kjører over Hardangervidda, som vil ha seg en god matbit. Først og fremst, vi har stor kafédrift her, og så er det alle de som skal på tur inne ved fjellet. Sånn, vi ligger jo langs veien, det er lett å komme seg herifra og videre innover i fjellet på hyttene der. Så her kommer de nordfra og østfra og går inne ved Hardangervidda både sommer og vinter. Så de kjører ikke bare forbi, de overnatter også her? Det er veldig lett, ja. Vi har noen få overnattingsrom og deilig mat, som sagt. Og så her stopper de for det er lett tilgjengelig, sant, langs veien her. Og, ja. Høres bra. Men du, en ting som ikke jeg var klar over før jeg kom hit, det er jo at her er det ikke strøm. Altså, dere har et dieselaggregat, og sånn har det vært i alle år. Men nå skjer det ting, Adrian. Hva er det som skjer? Ja, nå skjer det ting, endelig. Vi har jobbet med det i noen år nå, og endelig fått ned god løsning. Og det er? Nå legger vi solcellepanel på alle tak. 400 kvadratmeter med tett solcelletak. Ja, men det å finne riktig solcelletak, det var ikke så lett. Nei, det var ikke lett å finne rett til løsningen for oss. Da hadde vi en venn av oss som skulle hjelpe oss med det. Han begynte å se på forskjellige løsninger, og det var ikke lett å finne rett løsning til riktig pris, og vi måtte ha nytt tak først, og det var mye arbeid. Så han sa da at dette her er vi nødt til å gjøre selv. Så han satt seg ned på tegnebrettet og funderte og tegnet og kom frem med en løsning da, som gir oss et tett solcelletak. Han har nå startet selskap og sagt opp sin ordinære jobb nå i mai. Og tatt patent. Tatt patent, ja. Mange. Og vi er første kunde her da. Så da blir det snart selvforsynt med strøm fra solen? Ja. Så kortreis mat, kortreis sol, kortreis energi. Det høres bra ut. Ja, det kan ikke bli bedre. Snart kommer finværet. Ja, da, det kommer noe snart. Ja, strålende. Det er veldig hyggelig å møte 3 generasjoner Tellehus som driver her oppe for 5. sesongen. Nå skal vi sette oss i bilen og kjøre litt ned. Riksvei 7, vi skal ned til Vøringsfossen, som er altså en av Europas, i hvert fall Norges, største turistattraksjoner. En fantastisk fossefall med et ganske kult plateau og en ny bro. Så vi ses om ikke alt for lenge på vår lille Hardanger-turné.